Hei, jeg vil nå ønske god jul til de jeg sliter litt med å ønske god jul til. Og de jeg vil gjerne begynne med er de som har ansvar for det. Her! Altså, og så skal jeg samle sammen det jeg hadde her i bilen i nærheten. Jeg har fått 3 stykker på kort tid, og på 2 av de så har jeg kommet 2 til 3, ikke mer enn 3, minutter for sent. Og jeg har betalt, altså... Ja, vet du hva, her skriver de ikke opp engang. Jeg har betalt over 170 kroner å parkere, og så kom jeg 2 minutter for sent. God jul til dere! Og så har jeg, når jeg fikk denne bota nå, så skrev jeg opp andre som jeg gjerne vil ønske god jul til, som jeg sliter litt med å gjøre. Til alle dere som skriver link i bio på Instagram. Jeg vet ikke hvorfor, men det er så teit! Til alle dere menn som synes at, vet du hva, nå begynner det å bli slitsomt med MeToo-kampanjen. Og vet du, her begynner det å bli litt sånn, Anna, kan vi ikke gi dere en klem en gang? God jul! Til alle dere steder hvor man må dra og be om nøkkel til do. Nei, for vi kan jo ikke la dette åpne. Nei, folk må komme bort litt sånn, hei, jeg må bæsje, kan jeg få nøkkelen? Slutt med det. Og så... Til alle dere som jobber med lumper. Når skal dere ta en prat med de som driver med pølser? Det er aldri harmonisk forhold mellom pølser og lumper. Du sitter her med 3 pølser uten lumper, eller 7 lumper uten pølser. Kan dere ikke snart ta en prat? Synkronisere! Vi er i 2017! Og til slutt, til dere som har med teip å gjøre. For du tar en teip, finner ikke den der enden, og når du endelig finner den, så begynner du å lirke, og så får du sånn tynn stripe, som går dypere og dypere. God jul! Og nå merker jeg at jeg kom på flere som jeg vil ønske god jul til. Så det er ikke siste gang dere får en sånn hilsen. Baller på seg, gutt. Ja, ja, vi ses!